I dag så skal vi lage noen fantastiske sjokoladekuler. Jeg har en oppskrift I boken. Rågodt. Ja. Dette sånn snacks på farten. Ja. Gir masse energi, booster gledeshormonene. Serotonin, dopamin, endorfiner, fenylethylamin, så man blir litt sånn high på dem. På den gode måten. En fantastisk næringsrik sak som veldig søt. Kokosmasse. Vi kjører alt I en foodprosessor. Dette den enkleste oppskriften man kan gjøre. Kokosblandsukker. Vi tar opp I litt valnøtter. Bra fett. Og planterikets rikeste antioxidantkilde. Rå kakao. Som man kan si frembringer kjærlighetshormonene. Så det mange som liker sjokolade. Vi tar litt ekstra. Ja, det var kanskje litt.